I dag så byr vi faktisk på to festtaler. Den andre er ved Margrethe Rød. Margrethe begynte på Samfunnet i 1997 ved å være skuespiller i ukerevyen Alt er sex. Etter det så var hun en uvurderlig ressurs for Studentersamfunnets interne teater i 5 år. Men for de fleste som er studenter nå, så er hun kanskje mer kjent fra barne-TV. Hun har derfor sendt oss en hyggelig liten hilsen her på 17. mai. Hurra for 17. mai! Og gratulerer med dagen! Jeg synes det er utrolig stas at jeg har blitt spurt om å holde 17. mai-tallet for dere. Fordi jeg vet at mange av dere så på meg da dere var små på barne-TV. Og så er det sånn at jeg kjenner dere igjen, vet du. Det er så digg å se dere igjen. Sånn som du for eksempel. Du, øverst til høyre der. Jeg mener du må ha sett meg, for at jeg synes jeg husker at du var sånn som skulle sitte veldig nær TV. Du var liksom sånn. Morgenfartrenner, du må gå lenger fra de ødre greiene dine, men du ga deg ikke. Du satt liksom sånn veldig nært opp til hele tiden. Og du oppe til venstre der, du spiste alltid kveldsmat, og det var så koselig, bare at du sulten deg så på deg når du satt og spiste det. Men en ting jeg lurer på, om dere tenker fortsatt, eller om dere tenkte at det, da dere var små, at jeg egentlig bare var så liten. For det er veldig mange barn som tror det. Veldig mange barn. Og så når jeg møter i virkeligheten, så blir det sånn, hæ, er du så stor? Jeg blir livredde, for de tenker at jeg er en liten gnom som bare bor inne i TV. Ellers lurer de veldig på hvordan jeg kom ut av TV. Og nå lurer dere kanskje på hvorfor jeg sitter på do, egentlig. Og det gjør jeg, fordi jeg tenkte at ikke jeg kunne komme til dere sånn fysisk, da, på grunn av koronatiden, og likevel skal hjemme, så tenker jeg at det er jo ikke noe som er mer hjemme enn på do, egentlig. Så, og jeg har aldri holdt 17. mai-tall før, så jeg tenker... Altså, jeg vil holde min første 17. mai-tall på do. Jeg kan ikke tenke meg det bedre, men jeg ser da at det kanskje er litt mye med den dorullen der. Så jeg gjør litt sånn. Da er vi klare. Ok. Da kan min 17. mai-tall begynne sånn på ordentlig, da. Hurra for 17. mai, og hurra for alle dere. Jeg har lyst til å snakke om forskjeller i min 17. mai-tall. Fordi forskjeller er så bra, og det er så viktig at vi har det, og det er så viktig at alle dere respekterer alle mennesker som er forskjellige, selv om de er rare og koko og kanskje litt teite og alt mulig. For alle mennesker har masse tanker i hodet sitt, og alle mennesker er veldig god på noe, eller veldig interessert og glad i å gjøre noe. Og alle disse menneskene trenger kjærlighet og positiv tilbakemelding for at de egenskapene skal vokse, og at man skal tørre å bli god på det man har lyst til å gjøre. Derfor så er det så viktig å heie på forskjeller. Altså, jeg er veldig avhengig av at folk skryter av meg. Når jeg gjør ting, så er det, var det bra, var det ikke bra? Jeg tenker på, synes det er bra nå, synes det ikke er bra nå? Jeg tenker mye på sånne ting, hva folk tenker over det jeg gjør. Og... Når jeg får skryt, så blir jeg bedre, rett og slett. Sånn er det bare. Når folk sier fine ting til meg, når folk gir meg kjærlighet, så blir jeg mye bedre. Hvis folk er iskalle, og jeg føler at de snakker bak ryggen min, så blir jeg bare redd. Og det er ikke noe gøy. Og sånn er det for alle. Jeg får lyst til å gjøre en sånn ting som jeg pleier å gjøre når jeg har barne-tv-show. Og da har jeg lyst til at dere skal være med på det. Vær så snill. Ok, da sier jeg. Alle dere som elsker å sparke fotball, bjeff som en hund, nå! Alle dere som elsker å danse, mjau som en katt, nå! Og alle dere som egentlig bare liker å slappe av, sitte og lese en bok, si kikliky! Og alle dere som elsker å game, kvekk som en frosk, nå! Alle som har mørkt hår, pip som en mus! Alle som har lyst hår, lag apekattelyder! Ikke sant? Det jeg prøver å si her da, at det er, alle er forskjellige, alle liker forskjellige ting, alle ser forskjellige ut, og det er bra, for ellers har det vært veldig kjedelig på studentersamfunnet, tenkte jeg da, hvis alle bare ville spille teater for eksempel, eller at alle ville holde på med lys, eller alle ville være journalister under dusken, ikke sant? Det hadde vært kjedelig. Det er jo det som er kult, at vi kan dele oss opp og bare være mange forskjellige gjenger på studentersamfunnet, og sånn er det også ellers i livet. Jeg har vært i SET i 5 år, og jeg elsket det. Hadde jeg fått studiepoeng for alle de 5 årene, så hadde jeg sikkert fått 5000 milliarder poeng, for jeg bodde på studentersamfunnet. Og jeg har stått masse på scenen i Storsalen. Jeg var også med på 2 ukerevyer, 97, Alt er 6 og 99, og når jeg var på scenen da, så var det lysregi, det var FK Lys,
Og det og radioen lagde saker, student-TV filma, og det pyro-gjengen bestående av tre stykker, de lagde pyro på slutten av revyen, og ikke sant? Det bare alle var med på det da, og det jo fordi vi interesserte oss for forskjellige ting. Og hvis vi skal fortsette å holde på med det vi interesseres for, så må vi heie på hverandre opp, for da tør vi å gjøre enda mer alle sammen. Er det en stille fyr som ikke sier noe, som har litt rare klær, som går litt for fjamset rundt i hjørnet, si hei til den personen da. Og hvis ikke personen sier hei tilbake, fortsett bare å smile og si hei til personen. Jeg er sikker på at jeg gleder den personen så mye, og jeg lover deg, i det hodet hans så foregår det sikkert masse gøy. Og du aner ikke hvor han er om noen år. Kanskje han blir sjefen din. Kanskje han blir Norges morsomste komiker. Du aner ikke. Og så er det en annen ting, og det er at alle mennesker kjemper med noe. Veldig mange mennesker kjemper med noe inni hodet sitt. Så vær grei mot hverandre. Vær snill mot hverandre. Si hyggelige ting. Og ikke fall for fristelsen med å baksnakke og slenge dritt. Ta heller og forsnakke, for da får vi alle det mye bra. Og hva goes around, comes around. Bare vent, det finner du ut etter hvert. Bruk heller energi på å være god mot hverandre. Vi lever i et fritt land, og da har vi ikke så mye å bekymre oss for, altså. Det er eksamener og det er alle de tingene der. Men vi har overskudd til å være kul mot hverandre, og det må vi bare klare å være. Altså, det er veldig mye kjærlighet på studentersamfunnet, det vet jeg. Og det er utrolig masse sånn synlig kjærlighet også. Jeg må fortelle en ting som jeg faktisk ikke har fortalt til så mange før, for jeg kjente en av disse personene som var involvert. Litt sladdig. Jeg var med i en månedsrevy, hvor vi skrev revyen på en måned, slang den opp, og vi sa veldig mye politisk, og vi sa veldig mye tøys og tull. Vi hadde en sang som, jeg husker ikke helt hva den handlet om egentlig, men det var i hvert fall nå, det er nå eller aldri, som var refrenget. Jeg løper rundt i salen, der hvor dere sitter, så løper jeg opp helt på toppen på venstre side der, og så skal jeg gå bak hele salen, og så tilbake. Og så, når jeg kom på toppen, så skal jeg synge, det er nå eller aldri! Og når jeg kommer opp der, så ser jeg rett på et par som har sex, liksom. De har doggystyle sex bak der, og jeg ser rett på dem, og de ser på meg, og jeg har kommet til refrenget, så jeg synger, det er nå eller aldri, og de bare, oh my god. Og så må jeg gå ned på scenen, og jeg bare, jeg vet, og dere vet, og dette er så sjukt. Og så, samtidig så er det jo veldig gøy, eller det er på en måte litt fint, eller jeg vet ikke, man hadde ikke gjort det i Nordkorea for å si det sånn, da. Man kan gjøre det i Norge, selv om det er litt rart, så kan man det. Og så var det en 17. mai faktisk, vi har vært på Musikerloftet kjempelenge, jeg hadde drukket mange hakkespett. Det er de man har absint og sånn å tenne på, jeg vet ikke om det er prøvd å helle hånd i munnen, så skal man si noen hakkespett etterpå. Jeg ble helt fjern, jeg husket ingenting, jeg våknet opp i sengen min hjemme dagen etter, og var litt sånn, åh, hva skjedde? Og da var det en fyr som jeg egentlig ikke kjente så godt, som hadde bært meg hjem og tatt nøklene mine, låst meg inn i leiligheten, og bare låst seg ut igjen. Og det vet jeg, for det så hun jeg bodde sammen med, men hun hadde blitt litt sjokkert, hun hadde bare tittet og sett på det. Så fikk jeg en melding hvor det sto, husnøklene dine ligger på samfunnet. Så tenker jeg, det er så fint at folk gjør sånn, at man bare blir bært hjem. Fortsett med det. Vær kule, bra studenter. Hjelp hverandre. Bær hverandre hjem om det trengs. Og hei hverandre frem så mye dere kan, for jeg heier på alle dere. Heia, heia, heia! Og så håper jeg at dere får en fantastisk 17. mai. Og så håper jeg at dere blir med på det jeg har lyst til å gjøre nå. For nå skal jeg spille musikkvideoen som er til Dovre Faller. Og der får dere faktisk med et historie også om hvorfor vi egentlig feirer 17. mai. Selv om sikkert de fleste av dere vet det. Men skal jeg fortelle en hemmelighet? Jeg trodde lenger at vi feiret 17. mai. Fordi vi fikk fred da. Men det er jo helt feil. For det var jo 8. mai. Freden kom jo 8. mai i 1945. Mens vi feirer 17. mai. Fordi vi fikk en grunnlov i 1814. Og det vet jo selvfølgelig dere. Men jeg brukte lang tid. Jeg vet ikke hvor gammel jeg var, jeg. Jeg tror kanskje jeg hadde begynt på ungdomsskolen, og det er ganske flaut. Men sånn er det. Hurra for studentsamfunnet! Jeg elsker dere alle sammen! Ha det bra! Ja, det var litt for nært. La meg fortelle om Norges historie, om grunnlovsmennene og alt det de gjorde. De satt seg sammen alle 112 og laget lov for Norge her på Eidsvoll.
Østfold. I 400 år ble vi ledet av dansker, så tapte vi en krig, og det skapte vansker. Kielfrøen ga oss til Sverige som en pakke, for Norge var det bare å bukke og tøkke. Men nei, noen menn i 1814, dette et år av den særlige sorten. Så får det være nok, ikke sitt der og sov. Nei. La oss til å lage vår egen lov. Ja. Bli med på festen. 17. mai. Hun på den dressen. 17. mai. Hun har i vær for 17. mai. Hopp opp og ned igjen. 17. mai. Glem aldri hvorfor. 17. mai. Hva det er godt for. 17. mai. Rup det ut som i Eidsås haller. En, ja, to til Dovre faller. Hva det er godt for? 17. mai. Rup det ut som i Eidsås haller. En, ja, to til Dovre.